Ja, det är bra. Hadde hun beste tid? Ja, 32-19. Ja, det vi har sett. Nei, faen. Du skal sette ut av skjulstart nå, så det håpende å sette det. Stikk, Ellen! Kikket til jævlig bra, selv om den er... Jeg tok i da. Første plass har vi katalog 50, Marit Søren med Petra. Kom igjen, Eli! Der kommer den. Plass, katalog 45, Henriette Monsen. Det er Sjøtjenas Gullero. På tredje plass, katalog 48, Mille Larsen med Tilly.